Hei, jeg heter Henrik, og jeg elsker å snakke om fotball. Men noen ganger kan det være lurt å snakke om andre ting også. Om hvordan man egentlig har det. Vi har ingen flere å miste til selvmord. Er det noen du er bekymret for? Spør de hvordan de har det. Spør om de har selvmordstanker. Spør hvordan de har det. Spør om de har det bra. Spør dem om de har det godt. Det kan redde liv. Det kan redde liv. Du er ikke til bry når du bryr deg. Du er ikke til bry når du bryr deg. Du er ikke til bry når du bryr deg.